Da er det oppgave 3.6b, hvor vi skal da finne definisjonsmengden og verdimengden, samt eventuelle nullpunkter til disse rasjonale funksjonene. La oss begynne med i. Så f av x lik 1 delt på x pluss 3. Da går vi til GeoGebra for å ta en titt på grafen. Som vi så på GeoGebra, så er det den eneste verdien x ikke kan ha, det er minus 3 når den er i nevneren her. Så definisjonsmengden df er lik alle reelle tall minus tallet minus 3. Det minustallet der betyr minus det elementet her ifra tallinja. V av f er også, som vi så, alle reelle tall, men nå minus 0, som vi aldri klarer å oppnå, men vi kan komme så nær vi vil ved å sette x gå mot uendelig. Oppgave 2. G av x, ja, kan påpeke at i har åpenbart ingen nullpunkt, siden telleren er konstant. 1 deler på x pluss 5. Igjen så tar vi en titt på GeoGebra.
Yes, som vi så fra GeoGebra, så var alle mulige x-verdier bortsett fra 1 og minus 5. Så her skriver vi da alle reelle tall minus mengden minus 5,1. Så da har vi trekt ifra de to verdiene som gjør at vi får 0 i nevneren. Verdimengden er som før R, altså alle tall, minus 0. For vi kan ikke oppnå 0, men vi kan komme så nært 0 vi vil ved å sette x så stor vi bare ønsker. Oppgave 3. Da var det H av x. Det er like x i tredje pluss 8 deler på x i annen. Da tar vi en titt på GeoGebra. Yes, som vi så fra GeoGebra, så var den eneste verdien vi ikke kan ha, det er da 0, for da får vi 0 i nevneren her. Så da får vi at det er alle reelle tall minus mengden 0. Mens verdimengden så vi at den faktisk kunne bli 0 ved x lik minus 2. Og dermed så har vi at V av F er absolutt alle reelle tall. Det skal vel egentlig stå G her da. For her skal det vise hvilken funksjon vi snakker om. Så her skal det stå H, og her skal det stå H. Ok, beklager for det. IV, sånn. I av X. Det er like x i annen minus 4 deler på x i annen pluss x minus 2. Igjen så tar vi en titt på GeoGebra for å... Ja, jeg glemte her at nullpunkt, det er når x er like minus 2. For minus 2 i tredje det er minus 8, pluss 8 blir 0. Da kan vi ta en titt her.
Vi tar en titt i GeoGebra. Ok, da så vi det at selv om vi har to nullpunkt her i telleren, så har vi ikke to nullpunkt i GeoGebra. Hvorfor det? Jo, fordi vi kan skrive og finne en faktorisering. Nå skal jeg gjøre kortformen her. Vi har x pluss 2 ganger x minus 2. Det er jo konjugatsetningen for den. Og så hvis vi bruker ABC-formelen for å finne den der, så finner vi at det står x pluss 2 ganger x minus 1. Og legg merke til nå at det ene nullpunktet forsvinner, og vi sitter igjen bare egentlig med ett nullpunkt, nemlig x lik 2. Og definisjonsmengden, det er som vi så, alle mulige tall til h er da r minus 1. Og verdimengden til, det er ikke h, men det er i, til i er lik alle reelle tall, også bortsett fra 1. Nullpunkt. Vi har ikke to nullpunkt, vi har bare ett. Nemlig x er lik 1. Fordi det ene nullpunktet med x er lik, nei, x minus, x er lik 2, mener jeg bare kaller det. Det ene nullpunktet ble strøket mot et tilsvarende i nevneren.